Hei, Kani. Hva er det som skjer neste uke? Det er heiuka. Hei! Hei. Hallo! God dagen. Heia! Hei! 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 Hva er egentlig heiuka? Heiuka? Det blir tidenes uke. Det blir en uke fylt av moro, konkurranser og bare god stemning hele uka. Og ikke minst tidenes premie. Gjennom uka så kommer vi til å ha fire forskjellige konkurranser. Da har klassen mulighet til å få poeng. Førsteplassen får da 3 poeng, andreplassen får 2 poeng, og tredjeplassen får 1 poeng. Dere har kanskje sett ukeplanen som henger i alle klasserommene. Her er det en full oversikt over hva som skjer de forskjellige dagene. Mandag vil det bli storleken, hvor alle kan være med. Jo flere du stiller fra klassen, jo større sjans er det for at dere får poeng. På tirsdag har vi ikke noe opplegg, men onsdag er det tautrekking i midttimen. Maks 10 stykker fra hver klasse. Det er påmelding via elevrådets Facebook-side i forkant. Gjennom hele uka har vi en grimasekonkurranse, og de bildene dere har må dere huske å sende inn på nummeret som står på aktivitetsplanen før onsdag, eller innen onsdag klokken 3. De sykeste grimasene blir premiert med poeng som går til den klassen du går i. På torsdag kommer alle bildene av grimasene til å bli vist på storskjermene i kantina. Gled dere! Det vil også være konkurranse på hvilken klasse som klarer å lage det mest kreative klassebildet. Så har din klasse det beste klassebildet, send det inn til nummeret som står på aktivitetskalenderen. Et lite tips er å spørre om å få lov til å bruke litt tid i gymtimen til å ta bildet. Ja. Den konkurransen vil være åpen ut hele fredag. Hvis klassen din for eksempel har time, den midttimen det skal være konkurranse, så er det også mulig å sanke poeng ved å hashtagge #heiukarevgs på Instagram eller Twitter. #heiukarevgs, hashtag dere. Når du tagger, husk å tagge klassen din også, så vi vet hvilken klasse det er som skal få poeng. Den klassen som i slutten av heiuka har flest poeng, har rett og slett vunnet i heiuka. Og det er en vanvittig premie, jeg lover dere. Det blir en klassepremie, og i tillegg så vil alle elevene i vinnerklassen få en goodiebag med masse spennende oppi. Og blant disse goodiebagsene så vil det bli trukket et slottsfjellpass. Sar? Hæ? Et slottsfjellpass? Ja, jeg vet det! Det er helt sykt! Så dere må bare melde dere på alle konkurranser, og jo flere som blir med, jo større er vinnersjansen. Så, kjør på!